Så det en titel som vi blitt enige om for foredraget Sankt Olav, Norges evige konge. Det et tema jeg har hatt glede av ved mange Olsok-feiringer her, så vel som i Trondheim og på Stiklestad. Men vi kan begynne med Bjørnstjerne Bjørnson. Det neppe noen som har kjent den norske folkesjel like godt som ham. Dette diktet skrev han i 1898. Du folk i Hellige Olavs hjem, som han blant frie førte frem, som han ga liv og kristentro ved dåpen i sitt martyrblod. Nu reis deg, syng på Olavs dag, til Olavs Gud om Norges sak. Året før talte han som følger ved Olsok-feiringen i Trondheim. Det dreide seg om reformasjonens program. Vi må sette oss inn i hva Olav betød for hver enkelt. Et skinnende barneminne, en god tilflukt, alles forbeder. Olav den helliges land uten Olav, det måtte for de fleste være som landet var bestemt til å dø. Hjertet var skåret ut av det. Som vi alle vet var Bjørnson ikke katolikk. Ordene om Olav den Hellige var aldri konfesjonelt ment, men de var sanne og forankret i historie og folkeminne. Enhver nasjon har sine helter, sine ruvende historiske skikkelser, men i Norge kommer ingen opp mot Olav. I middelalderen satte kirken ord på folkets venerasjon av ham, men det var ord folket kjente seg igjen i og trodde på, og som overlevet århundrers protestantisme og fremmedstyre. Historisk sett var Olav den som samlet Norges folk. Han organiserte en stat som tilstrebet rettssikkerhet, bygget på europeiske forbilder. Harald Hårfagres innsats var beskjeden i sammenligning, og virkningen av hans verk det samme. Olavs anliggende var nettopp dette, å bevege folket fra vikingetidens brutalitet til en kristen sivilisasjon. Det gir uttrykk for et enestående livsverk, og det svært forsiktig formulert. For det meste av hans gjerning ble fullført i folket etter kongens død. Olav selv fikk ikke oppleve kristendommens egentlige seier. Hans siste kamp på jorden, på Stiklestad, ble tilsynelatende vunnet av hans motstandere, av dem som ønsket å ødelegge den sarte utviklingen av en rettsstat som hadde England og Normandie som forbilder. Resultatet av seieren på Stiklestad for Olavs motstandere ble ikke større frihet, men et utenlandsk og vilkårlig styre. Det er ingen overdrivelse å si at folket innså at hans regime var mildere og rettferdigere enn det de danske fremmedherskere sto for. Den kristne sivilisasjonen og de krav den stilte ble etter hvert forstått som en velsignelse. Den drepte kongen ble hele folkets venn og beskytter, også hans tidligere fiender. Men han måtte dø før de innså dette. Olav Haraldsson var barnebarns barn av Harald Hårfagre. Vi kan ikke sikkert si hvor han ble født eller når. 995 kan brukes som en arbeidshypotese, og han vokste sannsynligvis opp på Ringerike, hvor hans mor, som enke efter småkongen Harald Grenske, hadde giftet seg med en annen småkonge, Sigurd Syr, som var kjent for sin interesse for landbruk og for sin fredselhet, altså ingen inspirerende viking. En tradisjon sier at Olav ble døpt 3 år gammel, og at Olav Tryggvason sto fadder. Dåpsbarnet skal ha ropt lys, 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 da han så dåpslyset.
Dette kan være en from legende, eller det kan ha vært en primsigning, en markering av at katekumenatet ble begynt. Den offisielle versjonen sier at Olav ble døpt i 2013 eller 14 i Rouen av Normandis erkebiskop. Der feiret vi 1000-årsjubileet i katedralen med erkebiskopen som hovedcelebrant. Det hadde vært en del erkebiskoper i mellomtiden. Datoen for markeringen av Olavs dåp den 16. oktober er ikke historisk, snarere den er valgt av praktiske grunner på grunn av vår valfart til Roma. Han ble sannsynligvis døpt i påsketiden, men dette vet vi heller ikke sikkert. Olav vokste opp i en norrøn og hedensk kultur. Samholdet i slekten var både forpliktelse og beskyttelse. Blodhevn ble praktisert i slektenes oppgjør med hverandre, og slike konflikter kunne gå i arv fra generasjon til generasjon. Det fantes hverken politi eller domstol i moderne forstand. Hevn var en æresak, og bare en feiging avslo å hevne et drap med et drap. Ofring av treller ved visse fester og ved begravelse av småkonger var vanlig. Formuleringen i et uår blotes kongen representerer en realitet. Kongen ble holdt ansvarlig for grøden. Ynglingesagaen forteller om to småkonger som ble blotet. Hvis jeg husker rett, var det ikke flere enn to. Et menneske kan forandre sin tro, men ingen kan forandre sin bakgrunn eller den kultur som formet ham i barndom og ungdom. Slekten betød beskyttelse. En mann eller kvinne uten slekt var lite verd. Slekten ble ikke bare holdt sammen av blodsbånd, men også av venerasjon av forfedrene. Godt og ondt ble bedømt ut fra det som tjente slektens fremgang. En norrøn, altså førkristen teologi, finnes for det meste i fragmenter. De eldste skriftstykker er skrevet ned i tidlig kristen tid. Legendene er godt fortalt, de er fascinerende, men beskriver gudene som lunefulle og uforutsigbare. Man kunne ikke stole på deres hjelp, enda mindre på deres trøst og omsorg. Det var imidlertid mulig å håpe at et offer ville blidgjøre dem. Et hierarki av guder og en fremstilling av trosforestillingene ble konstruert etter at kulten mer eller mindre hadde dødd ut i de to eddaverkene, den yngre skrevet av Snorre Sturlason. Nyere forskning viser at en eller noen guder ble dyrket i visse bygder og landsdeler, mens de var ukjente alle andre steder. Gudene hadde bare makt i sitt eget territorium. Hvis man reiste ut på vikingers vis, hadde de hjemlige guder ingen innflytelse. Og her hadde muligens den kristne tro en innsmett. Kristendommen var ikke helt ukjent i Norge i Olavs unge år. De eldste tegn på kristen tro stammer fra 800-tallet, eller kanskje enda tidligere. Dette er ikke overraskende, for vikingskipene var raske og ble ikke bare brukt for plyndringsformål og terror. De fraktet varer og personer. Noen tok nok med seg en kristen kone eller kristne treller på veien hjem. Vikingene selv ble kjent med siviliserte samfunn på de britiske øyer og i Frankrike. Normannerne var av dansk og norsk herkomst og ble betraktet som skyldfolk. Kong Håkon den gode Adelstens fostre, som døde i 960, var blitt kristen under engelsk oppvekst. Han forsøkte å innføre elementer av kristen lov og praksis, men måtte gi opp.
Olav Tryggvason, som døde i 999, var i alle betydninger av ordet mer slagkraftig. Han hadde mottatt sterke kristne inntrykk i Saksen og i England, og lot seg døpe. En god del av landets stormenn fulgte hans eksempel. Den åndelige avstand mellom den norrøne religionen, samfunnets brutalitet og forestillinger om hva makt og styrke er, og kristendommen med sitt budskap om tilgivelse og fred, var enorm. Den kristne forkynnelse måtte vektlegge Kristi styrke og makt for å gjøre inntrykk på våre hedenske forfedre. Olav Tryggvason og Olav den Hellige klarte dette, og jeg skal antyde et par grunner. De var sterke og mektige, og hvis slike menn godtok Hvitekrists bud i sitt liv, måtte Kristus være sterkere enn de. De talte overbevisende om Kristus, ikke bare om hans styrke, men om hans forkynnelse av tilgivelse og av Guds rike. De fleste av våre moderne historikere var og er marxister eller protestanter, i det minste av kultur. Gjennomgående undervurderer de kraften i Hellig Olavs forkynnelse. Til felles har disse historikerne at de betrakter fromhet og hellighet med den 19. århundres forestillinger, noe protestantene verdsatte og marxistene foraktet. De to Olaver hadde ingenting til felles med den 19. århundres pietisme. Da Olav var ung, var den hedenske tradisjonen ennå dominerende, men samfunnet var i ferd med å forandre seg i langsomt tempo. Den kristne tro var ikke ukjent, særlig i de folkerike landsdeler. Det fantes småkongedømmer, og det var mulig å løse noen tvister og konflikter på de lokale ting. Olav brukte tingene for å innføre kristendommen. Alle tingene godtok dette. Det må tilføyes at han brukte sterke ord og trusler hvor det var nødvendig. Det er nærliggende å tenke at kongens fremgangsmåte hadde lite med tros- og samvittighetsfrihet å gjøre. Religionsfrihet er imidlertid en meget moderne rettighet. Og for vår egen kirkes del ble det begrepet først akseptert ved det andre Vatikankonsil. I vår moderne verden er det fortsatt mange land hvor bare én religion, eller ingen, er tillatt. Sivilisasjonens utvikling og fremgang er langsom og usikker alle steder. Da kongedømmet ble befestet i Olavs tid, og han brukte makt for å holde det sammen, var det mange av landets stormenn som realistisk nok mente at de tapte privilegier og makt. En viss likhet for loven var uakseptabel for dem som hadde kunnet utøve makt vilkårlig. Derfor ble det dannet allianser for å motarbeide den beskjedne sentralisering og autoritet kongemakten sto for. Harald Hårfagre hadde vunnet over sine fiender i 885, men betydningen av hans arv var uviss. En hvilken som helst av Hårfagres efterkommere som gjorde krav på arverett til tronen, måtte kjempe mot fettere, onkler eller brødre som mente å ha samme krav. Stormennenes instinkt når kongen forlangte noe av dem som det ikke passet for dem, var å bygge allianser mot ham. De kunne gå i ledtog mot den svenske, med den svenske eller danske konge. Det var også helt i orden når det tjente formålet. Som dere vet var det en slik allianse som beseiret Olav i 1030. Men forestillingen om hva man skyldte land og konge for 1000 år siden var helt andre enn de som ble utviklet senere i vår historie. 12 år gammel dro Olav på vikingferd for første gang. Han levet opp til krigerske og maskuline forbilder, men også hans mor oppmuntret ham til å dra ut i verden for å vinne berømmelse og rikdom.
Det ingen grund til å tro at han var en spesielt høysinnet og barmhjertig viking. Det var bare en måte å bli rik og berømt på. Han ble begge deler. Olavs møte med Europa og kristendommen forandret ham. Da han hadde tilhold i Rouen i 1013-14, kom han, efter eget valg, under innflytelse av hertugen av Normandie og hans bror, erkebiskopen. Under deres veiledning ble han forberedt på å motta dåpen og ble opplært i den kristne sivilisasjonsregler, som man forstod dem den gang. Han ble inspirert av Karl den Store og hans kristne lovgivning, som senere kom til å prege hans egen kristenrett. Hans eneste sønn fikk navnet Magnus efter Carolus Magnus, Karl den Store. I 1015 kom Olav tilbake til Norge, da med det erklærte mål å bli Norges konge. Han vant sine slag, og hans lykke og hell ble berømt i 10 år. Han trodde selv han hadde krav på lykke, men de som har litt livserfaring vet at det er en farlig hypotese. Hans krav på kongemakten ble akseptert av folket, det vil si så lenge han var sterkere enn danskekongen og jarlene. Og som sine forgjengere måtte han innse at en dyp og ekte lojalitet i folket ikke kunne forandres inntil hans død forandret dette. Det var Olavs bærende visjon å befeste Norges enhet som et kristent kongerike. Dette ville ha forlangt god vilje og evne til å la selviske målsetninger vike for det felles gode, hos konge som så vel som folk. Men en forståelse for det felles gode og god vilje var ikke utbredt inntil hans død forandret dette. Kongens kamp mot norrøn hedendom var brutal, men ingen i hans samtid tvilte på at han var i sin rett når han ville at kristendommen skulle bli nordmennenes religion, for det var kongens privilegium å treffe slike bestemmelser. Folket forsto imidlertid ikke hvorfor Olav tok dette så alvorlig. De som motsatte seg dåpen ble strengt straffet, og vi ble fristet til å spørre, hva har dette med kristen tro å gjøre? Dåp uten tro. Dette er galt spørsmål. Olavs kamp kan bare forstås i et apokalyptisk lys, som en endelig kamp mellom godt og ondt. Det var intet mildt og romantisk ved den gamle tro. Den godtok og idealiserte brutalitet. Veien til Valhall gikk gjennom blod og vold. Sameksistens mellom det Per Skivle kaller den gamle og den nye tid var aldri en mulighet. Vi må imidlertid godta av historien at Olav brukte kristendommen for sine egne formål for å få kontroll over landet. For å oppnå dette måtte all motstand knuses. På den andre side hadde svake og sårbare, kvinner, barn, treller og de fattige, ingen beskyttelse før hans lovgivning ble satt igjennom. Religionsfrihet er i denne sammenheng en anakronisme. Olavs hell rant ut. Han tok sin egen lovgivning på alvor og lot mektige menn bli dømt uavhengig av navn og rang. Likhet for loven passet ikke stormennene. Tidligere venner ønsket nå en allianse med kong Knut av Danmark, som hadde til hensikt å underlegge seg Norge. Dansk innflytelse hadde for øvrig gjort seg gjeldende sør i landet i et par århundrer. Knut den Mektige gav norske stormenn rike gaver og fagre løfter. Disse belønnet Knut ved å vende seg mot Olav. I 1028 ble Knut valgt til konge på tingene i landet, på alle tingene i landet, og Olav flyktet først til Sverige, for dronning Astrid var svensk,
Så til Russland, hvor Astrids søster Ingegerd hadde ektet storhertug Jaroslav. Det trist å være konge uten land. Han ble imidlertid ikke bitter i eksil. Hans tro ble dypere, og han tenkte på en valfart til Jerusalem. Ja, han overveide til og med å gå i kloster. I denne tid kom en forespørsel om han ville bli konge av Bulgaria, men Olav avslo denne. Han var usikker på seg selv og sin misjon i livet, og erfarte at troens flamme brente sterkere i ham enn noen gang. Han måtte spørre seg selv om fremtiden var som konge av Norge, og om tiden for å vende tilbake var kommet. Den unge Olav gjorde krav på sitt kongerike. Den modne konge spurte seg selv hvordan han best kunne følge et etisk og kristent ideal. Olav bestemte seg for å vende tilbake til Norge. Han var fullt klar over motstandernes styrke, men Norge var verd å kjempe for. Nå sluttet gamle venner seg til ham. Frafallne allierte likeledes. Knut og jarlene hadde ikke holdt sine fagre løfter. Mange av dem som kjente Olavs ry, meldte seg for å kjempe med ham, blant dem en del svensker. Han avviser alle som ikke godtar kristenretten og lar seg døpe. Det påpekes at Olav i disse ukene delte sine tanker og håp med sine menn, slik han aldri hadde gjort tidligere, og at han sterkere enn før inspirerte dem til å tro på Kristus. På Stiklestad ble Olav møtt av en langt større styrke. Før slaget gav kongen penger for sjelemesser for dem som skulle falle, også for fienden. Mange tror at den såkalte bondehæren bestod av hedninger, men vi vet at deres ledere var døpt. Slaget sto altså ikke mellom kristne og hedninger, men mellom kristne av forskjellige lojaliteter. Hvorledes kan Olav da være en helgen, til overmål en martyr? Olav kjempet ikke lenger for seg selv. Han kjempet ikke bare for kristentroen, men for troens innhold, likhet for loven, beskyttelse av de svake, for landets enhet mot vilkårlig og utenlandsk styre. I dette slaget ble han drept, og han var forberedt på å gi sitt liv. Dette er ikke tilstrekkelig for å helligkåre ham. Han kunne ha unngått døden på slagmarken. Han kunne blitt konge i et annet land. Olav ble helligkåret for det som ble tydelig, det som skjedde efter at han falt på Stiklestad. Kongens idealer slo nå rot i hans folk. Olavs kristenrett sto fast i de neste 500 år. Det skjedde undre. Hans forbønn var mektig. I sin levetid var han ofte urimelig. Nå er han blitt den milde og rettferdige. Efter sin død overbeviste kongen sine landsmenn, sterke og brutale inkludert, om at rettferdighet overfor Gud er viktigere enn makt grunnet på privilegier. Bare en helgen kunne gjøre det.